Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. Much has been said of the strumpets of yore, of wenches and baldy house queens by the score, but I sing of the baggage that we all adore. The landlord's daughter. Velkommen til den bruneste kneipa du noensinne har vært på, nemlig The Mouse and the Donkey. Og du vet det er torsdag når radioresepsjonen tar turen ned til den lokale kneipa ned på hjørnet. Og du er selvfølgelig velkommen, kjære lytter. Hei, kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Har du noe i kraniet i dag, holdt jeg på å si? Jeg har en bayer. En bayer i kraniet. Boing! Lord's Tore, hva har du i glasset ditt i dag? I dag drikker jeg en blanding av fruktjus og tequila. Du er spredt! Jeg får på en torsdag! Ja, personlig så drikker jeg faktisk en blåbærbiola. Oi, så kontroversielt egentlig. Med litt vodka! Stopp. Det er fint å få i seg både disse antioxidantene og bli ruset samtidig. Og prooksidantene, som jeg kaller det motsatte. Ja, det er veldig fint. Velkommen til radioresepsjonen, mine damer og herrer. Bjørte Perl Kjøstheim, Tore Sagen og Steinar Sagen sitter i studio for å servere deg da de to raskeste timene i din hverdag, i din arbeidsdag eller din skolehverdag. Ja, faktisk så går timene så fort at flere klager på at vi stjeler eller frarøver folk deres liv der ute. Og det, ja, sånn sett så kan man jo se på det som kontroversielt, men egentlig er det jo hyggelig. Alle vil jo at arbeidsdagen skal bli så fort ferdig som overhovedet mulig. Også oss. Vi også synes faktisk at disse to timene går veldig fort, så vi er jo også glad for det på mange måter. Ja, på mange måter, ja. Ja, dette, for meg så dette er dagens høydepunkt, de to timene her. Sitte her og skape og fremføre manuskript av Alfonso Musso. Skape? Hva skal du skape nå? Det stod feil, jeg leste feil. Ja, ok, du er neste linje som har skapet. Jeg er spent på hva skapet skal være. Ja. Men uansett, torsdags sending i radioresepsjonen, og i dag skal det skje flere kontroversielle ting. Ja. Vi har tatt en redaksjon avgjørelse sammen, altså samlet med P3-ledelsen og alle som har noe med dette programmet å gjøre, om å ta en ubestemt, altså ta pause i One-Line-spalten på ubestemt tid. Ja, det er riktig. Det er. Altså, ikke i dag skal vi selvfølgelig ha One-Line-spalten, men det blir den siste ordinære One-Line-spalten i lang tid fremover. La meg si det på den mer radiovennlige måten. One-Line-spalten er herved permittert med å gå hjem og klikke seg inn på NAV sine nettsider for å finne et eller annet å gjøre, for som man sier til arbeidsledige, den viktigste jobben du har nå, det er å få deg en jobb. Ja, men det er ikke egentlig en jobb. Nei, det er ikke en jobb. Det er en fritidssyssel, da, en hobby å få seg en jobb. Det kan du godt si, det er en hobby, for det er ikke en jobb å få seg en jobb. Nei. Men one-liner-spalten altså legges foreløpig på tørris, fordi dette er jo den siste ordinære sendingen vår før vi tar sommerferie, og når vi er tilbake igjen til høsten, for vi er tilbake igjen til høsten, så har vi funnet på nye spalter og nytt spennende innhold og ting som dere kan være med på, kjære lytter. Forhåpentligvis. Ja, ikke noe ramaskrik til de av dere som elsker One-Line-spalten. Bare chill. Dette går fint. Se nå på dette som en mulighet, fordi at hvis du nå sitter på en one-liner eller to, som du ikke har turt å sende inn, eller som kanskje ikke er helt ferdig komponert heller, benytt anledningen nå og få den inn i løpet av de to timene i dag. Også til og med store NRK1-programmer som Den store klassefesten gjør små endringer i hele tiden. Sin. Du legger ikke merke til det, fordi det er en festforestilling. Ja. Men likevel, hvis du ser på klassefesten for to år siden, så er det ikke det samme i det hele tatt. Du legger ikke merke til det, fordi de blant annet ikke nevner at de har gjort endringer, sånn som vi gjør. Men gjør i tillegg til at vi skal gjøre endringer i programmet, så må vi også fylle sendetid, så at dere skal ha noe å høre på. Vil dere si at dette er en festforestilling? Ja, det vil jeg godt. Jeg kan jo godt si det. Vi har jo ikke det samme budsjettet som Den store klassefesten, men det er klart det er, for de små kronene det koster å lage dette programmet, så er det jo helt klart en festforestilling. Absolutt. For de aller fleste lytterne, vil jeg tro. Det er en glede å være her. Vi skal snart snakke litt om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timer, men før det så skal du få høre Bo Kaspers orkester i samme bil, og vi skal høre Green Day. Ja, vi skal høre Green Day med 21 Guns, og vi begynte med Eminem. Ok, det var veldig klart og tydelig. Hva er det vi skal høre nå? Hva er det vi endte opp med? Vi skal høre, vi ender opp med Green Day, 21 Guns.
ganske hardt. De spiller hardt på instrumentene sine, og det skal de ha kredit for, eller kred, sånn heter, altså på slang heter det kred, den fulle ordet er kredit. Green Day var det med 21 Guns i radioresepsjonen på NRK P3. Yes. Vi stanger litt hod i veggen, for vi har egentlig ikke vel gjort så ekstremt mye. Feil! Jeg har gjort mye. Masse. Jeg har gjort masse. Jeg vil gjerne fortelle om det. Nei, kan jeg bare si kort en liten sånn der baksidefilm, hva heter det? Bakomfilm. Til radioresepsjonen er jo at vi, før disse hva har skjedd i løpet av de siste 24 timer spaltene, så har vi liksom må vi tenke tilbake de siste 24 timer og så plutselig sier vi sånn, å herregud, jeg har ikke gjort noen ting, og så bare, jo, jeg kom på noe. Ja. For hvis du lever et helt gjennomsnittlig liv, så pleier du også å legge gårsdagen bak deg, for å si det på den måten, så enkelt som det. Ja, vi lever jo et gjennomsnittlig vanlig liv. Ja, vi gjør det, og det jeg gjorde i går var også noe helt gjennomsnittlig, samtidig var det noe jeg aldri har gjort tidligere i hele mitt liv. Oi! Ja, for jeg var og trente i går, og ja, man trenger ikke å knipse seg gal bare fordi jeg gjorde noe sånt, eller kvalitetsstempel det, for det er helt dagligdags. Mm. Det som skilte det fra en vanlig treningsøkt var at jeg trente uten briller eller synshjelp av noe som helst. Og det som er veldig spennende og som jeg fant ut også veldig fordelaktig med å trene uten synshjelp er at du føler at du trener helt alene. For det er jo det alle vil. Man vil jo trene helt alene. Man vil jo ikke være sammen med andre utrolig irriterende mennesker. Selv om de kanskje ikke er irriterende i utgangspunktet, så blir jo alle mennesker veldig irriterende når de er på et treningssenter. Irriterende, unnskyld. Nei, bare, ja, du hadde spørsmål. Jeg hadde spørsmål, altså irriterende i den forstand at man at de puster og peser og tror at de er noe. Altså at man, for det er jo man, i et treningssenter så er det veldig sånn kroppsfokus da. Ja, veldig kroppsfokus. Er det det du tenker på? Jeg tenker på absolutt alt. Altså, jeg tror du er inne på noe i hvert fall, Steiner, da. Ja, jeg blir i hvert fall noe menneskehatende av å være på et treningssenter, for jeg føler at det er et slags selvhøytydelig øvelse hvor man skal vise seg fram, og så videre, og så videre. Noen går med singlet, og så videre, og men for å høre hvilke apparater du var på, de blinde eller kan jeg si, det er et narsisistisk tempel, kan jeg si det? Ja, kan du ikke si det? Jeg synes det er kjemperiktig sagt, det. Tusen takk. Selv om man prøver liksom å være innersluttet og holde seg for seg selv, så viser man seg veldig frem, og det gjør jeg også, selv om jeg ikke mener å gjøre det. Men når du da ikke bruker noen synshjelpemidler, så lager man en liten boble som er laget av ruglete glass, som du har rundt deg i en meters diameter, og innenfor den boblen så er du helt alene. Var det? Det høres veldig deilig ut. Jeg skulle ønske jeg hadde dårligere syn, for da kunne jeg gjort det samme. Ja. Jeg lurer på meg rett og slett skal begynne å trene uten briller eller annen synshjelp i fremtiden som en fast greie. Men sykler du, løfter du vekter eller noe sånt? Jeg bare tenker, jeg løper jo ofte på sånn tredemølle. Ikke ofte, det var... Nei, ikke ofte. Det er som et lite marsvin, du, er det ikke det? Jo, stort marsvin, da. Relativt stort marsvin. Ja. Men, de marsvinene verre ville ha vært ganske store. Absolutt. De mennesker, liten. Ja. Ja, men da vil jeg, det, for meg høres det litt grann spooky og nifst ut, og spooky ungdommens språk, så høres det litt spooky ut å løpe på tredemølle uten synshjelp. Ja, det, ja vel. Da... Du vet jo, det er ikke noe sånn, du kommer ikke til å løpe inn i noe, sannsynligvis. Du er, løper jo bare der, eller du har... Ja, det er sant. Ja, ok, den er litt dårlig, da. Det var litt dårlig. Jeg må bare si deg, der synes jeg du høres snorlet når du sier det. Ok. For, ja, hva skal jeg løpe inn i? Jeg løper jo bare helt stille, det står helt stille, kommer jeg ikke av flekken. Akkurat det var mitt poeng. Ja, ikke sant. Nei, altså det er helt uproblematisk. Okay. Anbefaler alle å ta seg både høreapparat og briller når de trener. Du kunne jo bare kjøre på med MP3-spiller og bind for øynene også, for du vet jo hvor apparaten er. Jeg er ikke så glad i MP3. Jeg liker ikke MP3, så jeg hører aldri på det. Det er veldig langt på vei enig med to i MP3-format altså. Ok, men det var en fin historie. Altså, sånne ting, fint å få det opp. Det er sånne små ting som en pleier. Sånne små ting. Bjørte Paulus? Jeg spiste sushi i går. Ok, vi går videre. Nei, jeg har en liten ting til som jeg ikke har gjort på kjempelenge. Da nevner vi det, så glemmer vi det sushi-spisingen. Okay. Nypremiere, så spennende. jeg ringte nemlig til mine gamle kamerater som vi spilte med i Mac and the Boys. Nei! Ja, alle sammen. Er det sant? Ja, bare for å høre hvordan det stod til med dem. Jo, det går veldig bra med de begge to. Men greiene var bare det at jeg planlegger jo sommerferien. Det nærmer seg jo sommerferien, ja, så jeg tenkte at jeg må jo i løpet av sommeren klare å møte de gode gamle kameratene der. For helt nye lyttere som kanskje ikke fikk med seg den sendingen da vi nevnte bandet du spilte i Mac and the Boys, altså kanskje for et halvt til et år siden, så er det altså en gruppe som du spilte trommer i, inspirert av The Police og Yes. Ok, ja, du, vi kan godt si det sånn. Ja, vi sier det sånn. Grovt formulert. Ja. Ja, så nå, i går så ringte du også de? Ja, var det telefonmøte? Det var en om gangen, vi var jo bare tre stykker da, ikke sant? Så det var bare to telefoner. Akkurat som, aha.
Men minus suksess, er det det? Ja, minus suksess, ja, okay. Ja. Riktig. Så greiene var det. Jeg bare driver og legger planer for sommerferien, hvor vi skal dra henne og være på de, for jeg er nødt til å ha jeg kan ikke bare improvisere en sommerferie. Men skal du til Syden planer. Sammen med Mac-en Nei, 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 så bare treffer de. Jeg skal jo dra til Stavanger en tur, tenkte jeg. Og da må jeg jo sørge for å møte de der, da. Så deilig. Er det du som er Mac, eller er du bare en av The Boys? Nei, jeg er bare en av The Boys. Ja, er du sikker på det? For det, ja. Er det et enighet om hvem som er Mac i Mac and the Boys? Jeg har aldri egentlig snakket om det, men jeg har alltid sett for meg at det er vokalisten som vil være den naturlige Mac. Ja, men jeg trodde det var litt sånn jøn med klassisk oppsett og klassisk bandnavn, ja, at Mac and the Boys, ja, vi heter bare det alle sammen, det er ingen som spiller Mac her. Ja, akkurat nei, som da jeg var liten og så filmen Rain Man, så forventet jeg at Rain Man etter hvert skulle bli en superhelt. Ja. Skjønner du hva jeg mener? Ja, jeg skjønner hva du mener. Det skulle være noe spesielt, noe klassisk, men dere har bare tatt navnet på ironisk vis. Rain Man! Rain Man is saving the day! Er det sånn? Litt sånn så for meg at det skulle være, hadde på seg en cape, kastet seg ut av en telefonkiosk og reddet verden med sine matematiske Asperger-egenskaper. Han flyr rundt og teller hvor mange fyrstykker det ligger på gulvet. Ja. Eller tannpirker, da. Også, tannpirker. Du er sprø i dag, Steina. Ja, det er sprø i dag. Tusen takk for det. Hva gjorde du i går? Jeg tror kanskje grunnen til at jeg er så sprø er at jeg er tilbake igjen på min vanlige, altså min ordinære deo-stick. Ja. For jeg har hatt en DKNY deo-stick en periode. Fantastisk merke. Nei, jeg er ikke enig i det. Det har vært reservemerke. Det har vært reservemerke, og DKNY deo-sticken, den er veldig hvit, så den har ødelagt mange av klærne mine, og da blir man jo lei seg. Så nå er jeg tilbake igjen på CK1, denne unisex-deodoranten, som også kvinner kan bruke, faktisk. Ja. Derav navnet unisex, ikke sant? Eller undertitel unisex. Men jeg vil bare si, det er vanskelig å være vekke fra sin favorittdeodorant i periode. Det er som om sjelen blir sugt ut av rumpehullet ditt, sluppet ut i atmosfæren, for så at du klarer å suge den inn igjen en dag du går på gaten og ser den. Hvor suger du den inn henne da? Inn gjennom nesa. Ok. Jeg synes deo-stick er litt som, selv om jeg klarer det, så er det litt som fjæra til Dumbo, ikke sant? Jeg liker å bruke den sammenligningen, jeg gjør det hele tiden. Men fjæra til Dumbo, Dumbo kunne fly uten fjær. Ja. Men han skjønte det ikke før han liksom stod overfor en klassisk placebo-effekt. Ja, placebo-effekt, ikke sant? Så jeg tror at når jeg er på CK1 igjen under armene, så er jeg den vanlige, den steiner, den originale steiner som steiner skal være. Ja, original steiner. Original steiner, ja. Det er godt å ha deg tilbake igjen. Tusen takk. Takk for at dere delte, gutter. Hyggelig. Jeg vet at lytteren også setter pris på det, og vi skal lytte til Bo Kaspers orkester, og det er jo perfekt hvis dere er en hel gjeng i en bil nå, for denne sangen heter I samme bil. Du hører på Counting toothpicks all over the world. Rain Man saves the day. Sprø. Ja, jeg er sprø i dag. Ja. Det er på grunn av det også, vet du. Kan ikke du gjøre den Pingu-parodien din, Tore? Ja, den Ylvis- eller Elvis-brødrene. Ja, det er jo opprinn. De har jo stjålt det fra Pingu. Ok, så det er det det. Og jeg kjenner ikke til karakteren Pingu fra før, jeg. Og du trodde Pingu var noe som Elvis-brødrene hadde funnet på? Jeg trodde det var et rent oppsyn fra Elvis-brødrene, ja. Ok, da skjønner jeg hvorfor du i utgangspunktet sa at du ikke syntes det var så morsomt. Ja, riktig. Men du har ikke referansen, nei. Nei, men skjønte du den Rain Man-greien som jeg holdt på med nå? Ja, Rain Man har jeg jo sett mange ganger. Ja, okay, det var en av favorittfilmene mine, helt til Aaron Brockovich kom ut på 2000-tallet. Ok. Men jeg kan godt ta den likevel, jeg. Ja. Jeg synes jo deres sketch blir noe langdryg, men jeg kan forstå at de aller yngste synes det er morsomt, fordi de kjenner seg igjen. Ja, det er kjempegøy. Men til og med jeg har jo sett Pingu et par ganger. Har du det, du? Ja. Kan ikke du gjøre sånn... Tror du det er veldig morsomt når du gjør det? Nei, jo. Pingu show. Ja, nå må ikke vi adaptere hele skjønnen og gjøre det til vår egen, da. Men jeg synes den, jeg er enig at den kanskje blir litt lang akkurat den Pingu show, men jeg synes det er morsomt på offen. Ja, enig. Det er, vi får inn veldig mange fine one-linere til denne siste runden av one-linerspalten noensinne, i hvert fall altså helt til, altså vi får en Facebook-gruppe som der 100.000 sier at vi har 200.000 tror jeg. Jeg skulle si 200.000. Jeg ville satt 200.000 der altså. Ok, de 200.000 da lager en Facebook-gruppe som sier vi vil ha one-linerspalten tilbake. Ja. Så sjansen for at den kommer tilbake er jo da ganske liten, men siste runde i dag altså, vi skal prøve å ta så mange one-linere som mulig, og nå er liksom muligheten din der ute til å sende inn en måneder til radioresepsjonen, så gjør det nå. Ja, bare si det der at når folk permitteres, så er jo det ofte bare finprat for at de er borte for alltid, og vi vil aldri se deg igjen i vår bedrift. Men det er en veldig praktisk greie som arbeidsgivere har, altså muligheten for å permittere folk. Ja. Eller spalter da.
Eller spalter. Eller spalter, ja. Mm. Vi hørte Kings of Leon med Closer. Mm. Det er de som har hatt en Yes, somebody! Vi trenger, ja. Støyet i sending i dag, altså. Ja, det er veldig støyet. La oss ro det hele ned. Ja, det er jo, som jeg har sagt tidligere, dette her er ikke bakgrunnsradio. Nei. Det er umulig for helt vanlige sånne hva skal jeg si, sånne P4-taxisjåfører, mm, hvis man sitter i dette skinnsettet sitt i kanskje 25 år, ja, og hører på radioresepsjonen og som bakgrunnsradio. Det nytter det dessverre ikke. Riktig. Det er riktig, det er støt. Det var veldig klokt sagt. 1987 kodoresepsjon, eller rr-krøllalfa-nrk.no, eller rr til 1987. Ja, det spiller ingen rolle. Reiseradioen har kapitulert, gitt fra seg rr. Så det er bare, ja, men du trenger ikke å skrive altså radioresepsjon eller resepsjon. Du kan bare skrive rr i mobiltelefonen din. Det er plenty. Rr, mellomrom, og så skriver du one-lineren din, og så sender du til 1987. Bare drit i resepsjonen da. Bare skriv RR. Ikke drit i resepsjonen. Nei, ikke skriv reise, for da kommer du til reiseradio. Nei, ikke skriv reise. Det er så skjønt hvis du driter i resepsjonen. Ja, da blir du kastet ut. Ja, da blir du kastet ut. Ja, ja, riktig. Ja. Chicago by night. Amsterdam by night. Stockholm by night. Riga by night. Pierre Lommebokk Aga er 41 år gammel og kommer fra Trysil kommune i Hedmark. Der driver han sitt eget tønnemakeri og gjesteforeleser to ganger i uka på Nordisk Hundemassasjeskole på Ringsaker. Det Pierre Lommebokk Aga likevel er mest kjent for er en idé som ble unnfanget da han var på studietur i Paris i 1981. Pierre Lommebokk Aga er nemlig mannen bak det helsvarte prikk, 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 by night postkortkonseptet. Vi var i Eiffeltårnet. Vi så utover. Jeg skulle polaroidfotografere utsikten. Og i det jeg knipset så gikk strømmen i hele byen. Bildet kom ut. Det var helt svart. Og jeg kalte bildet Paris by night. På senhøsten 1981 startet Pierre Lommebokk Aga verdens største masseproduksjon av prikk, prikk, prikk by night postkortene. Elverum Trykk leverte i første omgang 10 000 postkort som Lommebokk Aga personlig kjørte til Paris og solgte en gros. Det var sånn at franske kjøpmenn, de gikk mann av huset for Paris by night postkortene. Det var det mest innbringende norske postkortkonseptet i 1982. Ifølge Pierre Lommebokk Aga selv var det den subtile, men folkelige og lett forståelige humoren i prikk, prikk, prikk by night-postkortene som gjorde dem så populære. Dette, i kombinasjon med de lave produksjonskostnadene, gjorde konseptet til en gullgruve. Nei, jeg gikk bare inn i mitt tekstbehandlingsprogram, klikket på black på background color. Underskrev jeg navnet på en stor by, for eksempel Karachi, etterfulgt av by night. Pierre Lommebokk Aga tjente på 90-tallet flere titals millioner på salget av sine prikk, prikk, prikk by night postkort. På begynnelsen av 90-tallet flyttet han like godt hele produksjonen til Thailand. Men bare noen måneder senere skulle Aftenposten avdekke at det ble benyttet barnearbeidskraft på Lommebokk Agas fabrikk i Khao Lak. Nei, jeg ble smørtelista og salget stupte. I tillegg fikk jeg hjernekreft i 1997. På grunn av sykdommen ble Lommebokk Aga tvunget til å selge rettighetene til prikk, prikk, prikk by night-konseptet. En av interessentene var ex-Beatles-gitarrist George Harrison. Hans holdingselskap inngikk en avtale med Lommebokk Aga om at de tok over driften mot at det ble tilbakeført hvis Aga skulle bli frisk. En saksbehandlingsfeil førte til at da George Harrison døde i 2001, ble avtalen gjort ugyldig. Lommebokk Agas livsverk hadde glippet ut av hendene hans. Det var kanskje like greit, for jeg var lei av hele dritten. Etter at jeg ble frisk, så startet jeg like godt min egen hundemassasjeklinikk og kjøpte meg en fabrikk i Taiwan som lagde I want to prikk, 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 and all I got was this lousy t-shirt. T-shirter. Er det tid for tidenes siste one-liner-spalte. Heisan, heisan, og hjertelig velkommen til radioresepsjons one-liner-spalte. Takk for det.
Ja, nå er vi i gang altså. Siste tre runder med one-liner-spalte, altså. Vi skal ikke kaste bort tiden. Å nei, vi skal sette i gang med innsendte forslag her. Og kanskje B-Man har lyst til å begynne? Ja! Vi starter med en skikkelig hjemmelagein fra Eidsvågneset Musikk og One-liner-verksted. Hei, Eidsvågneset. Hva heter det nye hårproduktet til SAS Bråtens? Har du nytt hårprodukt? Heter det SAS Bråtens fortsatt? Ja, unnskyld. Nei. Jeg vet ikke, hva har du nytt hårprodukt på? Ja, det er Flygel. Flygel, har du tenkt på, ja. Flygel, ja. Flygel, ja. Flygel. Ja, vel. Jeg, jeg har lagt merke til at jeg trodde at Josef Fritzel-bølgen hadde liksom roet seg litt, at det var stille vann rundt Fritzel nå, men det er stormer det som bare det. Ja. Så jeg skal ta en derfra. Flott. Og den, skal vi se, vi må se, jeg må velge hvilken av de. Ja. Ja, jeg tar den første her. Vær så god. Den er dessverre fra en anonym, men vedkommende skriver: nå skal jeg ikke snakke mer rundt det. Fint. Vet den, det er fra svensken. Ok. Hei, svensken. Kjør på. Vet ni hva Josef Fritzels fru sa til hun om Maria kveld da de skulle legge seg? Nei, det vet jeg ikke. Har ikke peiling. Nei, hun sier: har du slekt i kjelleren? Ja, den er ikke allgjern, den. Hva sier Fritzel da? Bare det ene og det andre, sier han da. Jeg har lyst til å ta en one-liner som er laget av Tim Hun. Hei, Tim. Og dette her er noe av det flotteste håndverket jeg har sett på lang, lang tid. Og jeg vet at Tim har laget den selv. Og her kommer den, og her gjelder det å følge litt godt med. Og så gjelder det å ha sine gamle NRK1-referanser klare. Ja, det har vi vel. I hvilken film seiler Gunvor Hals opp med Kongfloden og møter en sprut gal og ond Vidar Lønn Arnesen dypt i Vietnams jungel? Ja, det er, det vet ikke jeg. Nei. Jo, i filmen Da Kapolypse Now! Kjempebra. Bare glad for å ha skjønt den, liksom. Rekker liksom ikke å le før jeg kommer hjem etter jobb senere i dag. Det er også fullt mulig å le da når du kommer hjem. Jeg kaster meg på en NRK1-referanse tillegg, og i tillegg er en Fritzel one-liner til. Den kommer fra Helge Rev fra Hamar. Hei, Helge. Vær så god. Hva er yndlingsprogrammet til Elisabeth Fritzel? Der ingen skulle tro at noen kunne by. Man skulle tro at det også, ja, det er nok, hun sitter vel og drømmer seg bort da, der hun satt nede. Ja, jeg tenker folk, jeg tror folk skjønner hva. Ja, folk skjønner det, tror du. Ja, de gjør det. Jeg skal ta en som kommer fra grusomme Gabriel. Han kjenner jo fra før. Og han skriver: hvor lang avstand skal man holde til badevaktene? Det er faktisk en avstand man skal holde til dem. De sitter jo ofte oppe i sånne tårn. Ja, så litt avstand får du liksom naturligvis, ikke det er mega høy. Men hvor langt må man helst være? Cirka 2 speedometer. Speedometer. Da tar jeg en e-post her, sendt til oss fra Rune. Altså, det er jo så mange som heter Rune i dette landet, men det også... kanskje det fleste som heter Rune, synes jeg. Ja, han jobber i noe som heter Gmail. Neida, tror jeg, det var ikke noe. Og her, den er engelsk, og den spiller på, altså, spiller ingen rolle. Why do walruses go to Tupperware parties? Ja, det visste jeg ikke at de gjorde engang. To find a tight seal. Fordi det er kanskje ikke mange som har sett det naturprogrammet der man ser valrosser voldtar seler. Men de bruker altså da, valrossene bruker seler til å tømme seg. Jeg har ikke sett det TV-programmet hvor mennesker voldtar andre mennesker engang. Nei. Så det skulle bare mangle at det var litt lenger. Følg med på Discovery, Tore. Jeg skal gjøre det. Ja. Jeg tar denne her mens vi hører forspillet til denne sangen her. Det er... den er litt grov, altså, men why not? Det er fra Frode. Du er sprø i dag, så kom igjen. Hva kaller man en lesbisk dinosaurus? Pass. Like a lot of puss! Den er til dere som var på Metallica-konsert i går. Vi skal på den som er i slutten av juli, skal vi? Ja, noe sånt, ja. Dette her er Metallica og Enter Sandman i radioresepsjonen på NRK P3. Dette er P3. Heisan, heisan, og hjertelig velkommen til radioresepsjons one-liner-spalte. Au!
Ja, vi setter i gang med en eneste gang, som det heter. Ja, det er riktig. Hvem er det som skal begynne? Jeg kan begynne, jeg tar det. Okay, cool. Det er fra Håvard, han skulle sendt en sms, og han skriver: «Jeg vil gjerne dø sovende som bestefar, ikke hylen i panikk som hans passasjerer!» Det er ikke halvgæren. Nei, det er kanskje kjørte buss, trikk, tram eller det. Ja, ja, eller bare vanlig passasjerbil. Ja, det kan sånn, det er sånn. Kult. Jeg tar en fra Mari og Katinkas one-liner hjemmekontor. Hei, jenter. Hei, sånn. Hvilken filmstjerne nekter fortsatt å kjøpe seg digitalt kamera? Er det noen som nekter på det fortsatt? Ja, det er bare filmstjerner også. Ja, hvor du har råd til det. Absolutt. Cameron Diaz. Ja, selvsagt. Nei, sånn. Nei, sånn. Jeg skal ta en som kommer fra Neg Negersen, og han har sendt inn følgende one-liner. Hva sa babyen i Mixmasteren? Spør Neg Negersen. Noen som vet det? Nei, hva sa babyen i Mixmasteren? Vet ikke. Jeg vet ikke heller. Jeg satt og onanerte. Nei, fy søren, det er for drøyt. Ja, den der det er nesten kringkastingsrådet potensialet, Tore. Nei, det er ingen som føler seg støtt av dette. Det har vel aldri skjedd noen. Altså, i så fall så er det veldig inkluderende da. Ja, tenkte jeg at de som har hatt babyen sin i en mixmaster mens de onanerte, så de tenker jeg, å herregud, nålstikshumor. Det handler om meg. Nålstikshumor, tenker du. Dette synes jeg, dette er ikke bra, altså. Okay, jeg hadde, det var jeg sa de sender rett i kringkastingsrådet. Det er bare fantasi, Bjørte. Herregud. Er det fantasi? Ja, det er bare fantasi. Okay. Ja, herregud. Ingen som onanerer til en baby-smoothie. Nei, det er rimelig sært, altså. Ja, det er rimelig sært. Ja. Bjørte, det er din tur. Ta en for å koselig inkludere den enda. Ja, ta en fra Ryen Protese og One Liner Verksted. Hva er favorittbandet til Jan Thomas? Vet ikke. Dritt, egentlig litt. Ja, ok. Ja, men jeg tar svar likevel. Ja. Gacy DC. Enkelt. Da skal jeg ta en annen her, som kommer fra en som er naken. Æsj, skriver vedkommende. Skjønner ikke. Men det er sikkert morsomt for de aller nærmeste da. Hvordan ble kobbervaieren funnet opp? Er det noen som vet det? Nei, det er en fordomsliner. Ja. Det var, så er folk som er forberedt på at det er, vi spiller på fordommer akkurat så det svaret er. Ja, men hvordan skal man ellers klare å lage vitser, hva? Nei, hvordan kobbervaren ble oppfunnet var så slik at det var en jøde og en sunnmøring som fant en 50-åring samtidig. Oi, og da ble det drømme! Det skal jeg love deg. Ja. Han sier at både sunnmøringer og Guds utvalgte folk er veldig opptatt av penger. Ja, litt grine og, men likevel økonomisk bevisste da, og veldig flinke. Ja, grunnen til det er at de ikke fikk jobbe med andre, altså de fikk jobbe med regnskap og så videre. Sunnmøring? Nei, de. Nei, nei. Hvorfor er de så gjerrige? Nei, det er genetisk. Okay. Men det kommer ikke fra noe, det er bare genetisk. Ja, bare genetisk. Ja, kun genetisk. Jeg har lyst til å ta en one-liner sendt inn på e-post fra kapten Christian. Hei, Christian. Og kapten Christian skriver: «Hva kan du lese om i det første kapittelet av Motebibelen?» Altså ikke den vanlige Bibelen. Nei, Motebibelen. Det vet ikke jeg har ikke lest den. Kleskapelsesberetningen. Nei, enkelt. Da vil jeg ta en annen artig her som kommer fra en som heter Antonsen. Antonsen. Er det Atle, eller? Nei, det vet jeg ikke. Kan det være andre som heter det også? Sånn nok. Og han, eller hun da, skriver, det er på engelsk dette her. Oh, ja. What time of the day does Sean Connery go to the Wimbledon? Er det noen som vet det? To the Wimbledon, eller to Wimbledon? To the Wimbledon. Ok, nei, jeg vet ikke. Tennis. Tenner. Det er så morsomt. Jeg tar en fra Fredrik von Spøk, konge av de underbetalte. Hallo. Noen ganger så ler jeg meg nesten i hjernen inni meg. Det skjer. Ja, det skjer. Hva kalles de aller flinkeste samene? Er det noen flinke samene? Flinke i hva da? Flinke, liksom? De er flinke. Generelt flinke. Nei, jeg vet ikke hva det er. Prolapse. Profesjonelle lapper. Profesjonelle lapper, ja. Okay. Du liker fortsatt at de setter lappe. Det er der du henger den, de setter lappeverden. Lappegreiene, ja. Har jeg en klar? Har du en klar? Jeg må bare scrolle litt. Det er så fryktelig mange som kommer inn nå i den siste runden av one-liner-spalten. Du kan ta en i mellomtiden. Ja, kan du gjøre det da? Kanskje jeg kan ta en i mellomtiden. Ja, ta en i mellomtiden. Huker dere av det? Nei, vi limer inn i et Word-dokument. Vi også utøver det til fetere skrift, så vi ser det på avstand. Men jeg kan ta en som kommer fra Ballefrans, som har sendt inn en engelsk. Hallo, Balle! Han skriver: Why should you also get your wife a dildo? When you are buying her a birthday present, spør Balle Frans. Nei, jeg vet ikke. Nei, svaret er: if she doesn't like the present, she can go fuck herself. Den likte jeg godt. Ja, det er enig. Ja. Det synes jeg var bra. Jeg ligger ofte med det. Er det så grovt da? Nei, jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Nå har jeg klar her. Ja, nå skal vi ta pause i nå. Jeg rekker det. Ja, da stopper jeg sangen igjen. Nei, ikke stopper på det. Ja, okay. Ja, det klarer vi ikke. Hva er et annet navn for livmor? Det var ikke egentlig den skulle, det var ikke så bra.
Jeg har ingen andre ord for fosterhjem. Det er fra Elin, førstegangsmamma og førstegangs- og sistegangs. Da tror jeg vi må gi oss der, ja. Tusen takk, Elin. Radioresepsjonen. Det hele tatt er jo resepsjonen sted. På P3. Big Bang var dette med Play Louder. For en herlig gitarsolo der inne. Den er blitt skikkelig glad i, merket. Han er jo blitt ordentlig flink på gitaren, Øystein Greni, fordi han har jo øvd i mange år. Det er en mann med vyer og visjoner, altså. Ja, han lar seg ikke pille på nesen av noen. Det er en fyr som styrer bandet sitt med jernhånd. Han øver masse, og han lager låter hele tiden. Du kødder ikke med Greni noen gang. Kompromissløs kiss. Ja, han sparker jo musikere en mat. Bortsett fra med skjegget, han sparker han aldri. Nei, men jeg satt bare tenke på det at det må være en stund siden. Jeg har ikke følt så veldig nøye med akkurat de siste par dagene, men at det er vel en stund siden sist han kicket noen ut av bandet sitt. Ja, han krokrygget i trommeslageren med skjegget. Han har vært der veldig lenge. Ja, men han er dritflink. Han er vanvittig god, altså. Ja. Men de andre som har spilt i Big Bang har også vært flinke. Ja. Det må jo være, altså, det må være Greni som er litt vanskelig, tror jeg. Ja, for jeg tror det er veldig vanskelig å bli partner i Big Bang. Det er ikke noe du blir, men da må du virkelig bevise at du er noe, altså. Hva heter det sånn før du blir partner? Ja, nei, det vet jeg ikke. Pre-partner-posisjon. Pre-partner-posisjon, ja. Men Nikolai, som spiller bass, og han senete trommisen, de har vært der lenge. Det er veldig bra å stå på, gutter, og kanskje dere får lov til å være med i Big Bang enda et år. Ja. Er du heldig, så blir du også partner etter et par år. Tenk deg å bli partner i Big Bang. Da vet du at du har vært flink, da. Ja, da har du vært flink, da. Da kan du slappe av, da. Da kan du stifte familie, da. Ja, det er sant. Vi skal ha kunstposten mot slutten av sendingen i dag. Ja. Og jeg er, hvis jeg kan si det allerede nå, meget fornøyd med mitt utrolig avantgarde kunstverk. Jeg er ikke så dritfornøyd med mitt. Det er faktisk et dogmekunstverk i dag fra min side. Så jeg kan gjerne fremføre eller vise frem min kunst aller først i dag. Det er sånn som ikke snakker om, egentlig, på bursdag. Vi vil gjerne at det skal være dramaturgi i alle innslag og poster og så videre, men det snakker vi sjelden om. Men nå, altså, vi pleier vanligvis da, nå kan vi avsløre det, siden det første er ut av sekken, vi pleier å spille det vi anser som det dårligste kunstverket først, og så eskalerer det, blir bedre og bedre forhåpentligvis. Jeg har jo laget et kunstverk etter å ha blitt, altså vi kunstnere har jo blitt provosert av Vetle Lid Larsens innlegg i Aftenposten i går. Har vi det? Jeg har blitt det som kunstner. Hva er det han sier for noe der? Han sier at man tar ikke nok tak i samfunnets problemer og lager kunst av det. Du får ikke nok oppmerksomhet, og så videre, og så videre. Han er illsint, for eksempel. Hvor var kunstnerne i karikaturstriden, sier Vetle Lille Larsen. Ja. Han anser da åpenbart ikke avistegnere som kunstnere, da. Det er jo det viktigste der. Men han mente at man skal være litt mer on the edge, da. Får liksom ikke noe omtale lenger enn kunsten. Ja, derfor har jeg laget en reaksjon på Vetle Lille Larsen. Ja, men jeg sier litt uenig med Lille Larsen. Larsen der, fordi det er tydelig at han prøver å sette kunst inn i rammer, at kunst skal være, det skal være samfunnskritisk, det skal være ta liksom samtiden på pulsen, og det er jeg ikke enig i, for kunsten skal være fullstendig fri, mener jeg da. Og jeg må jo bare... Ja, hvis det er snorkbart, ja. Altså, nå er jeg midt i en het samfunnsdebatt. Det er en kunstdiskusjon her, Bjørte. Det er kult hvis du deltar. Ja, veldig kult. Ja, det er i hvert fall det jeg har tatt tak i når jeg har laget mitt kunstverk i dag. Ja, men fint. Hva har du tatt tak i? Du har tatt tak i dogmegreier. Ja, det er en dogmeform på det, men jeg har tatt i utgangspunkt i ting som folk er veldig opptatt av, nemlig vær og tid. Ikke vær og vind, altså, som er mest vanlig. Nei, men vær og tid er ikke så vanlig heller. Hva er klokka, og hvordan er været? Jeg synes ikke det. Det er det første jeg sier, når jeg våkner om morgenen. Ja. Hvor mye er klokka, og hvordan er været? Ja, men er ikke det? Jo, det er... Og så tisser du, og så drar du på jobben. Ja. Og tisser... Nei, jeg faktisk bommelommer. Og bommelommer du hver måned? Jeg prøver å få til det. Får meg nok fiber, så jeg har en fin rutine. Men ikke bømmelømme gjør du vel ikke? Ikke bømmelømme om morgenen. Hva er bømmelømme igjen? Åh, vet du hva bømmelømme er? Jeg ble ikke sikker selv, jeg. Er det hamene, hamene, hamene? Nei. Ja, det kan du godt si. Det er ikke lov å si. Da har vi klart å tease det som heter at det er kunstpost, og så skal vi også få møte Sædseth igjen. Ja, Terje Sædseth. Ja, han som har televerk på stemmebåndene sine. Ja. Hvor skal du ellers ha det, liksom? Ja, ikke sant? Ja. Jeg har fått televerket nå rett i egglederen. Har du eggleder, du? Nei, men hvis jeg hadde hatt det, så kunne jeg fått det der. Altså, televerk kan sette seg hvor som helst. Ja, det kan det. Det som er trist med Sædseth er at det har satt seg på stemmebordet. Ja. Ja. Hvis jeg setter seg på egglederen, så tror jeg ikke det får noen særlig konsekvenser. Nei, i hvert fall ikke etter å ha fått barn, for da er det samme faen som skjer. Ja. Jeg mente ikke faen, mente jeg ikke. Ok.
Heisan, heisan, og hjertelig velkommen til radioresepsjons one-liner-spalte. Takk for det. Vi går inn i en periode, altså en epoke er over, som det heter, snart. Og nå skal vi bare kjøre på med one-linere. Vær så god. Jeg skal begynne med en som Bjarte synes er kjempemorsom. Tror du ikke du vil ta den? Jo, da, jeg er ikke redd for noe, jeg skjønner. Nei, du er tøff, du er tøff. Og det er fra Trude, eller ei. Og hun skriver... Vær så god. Hva heter norsk-amerikanske homofiles interesseorganisasjon? Norsk-homofiles? Norsk-amerikanske... Det er ikke halvt norske, halvt homofile. Okay. Altså... Norsk-amerikanske homofiles interesseorganisasjon. Ja, vet du hva den heter? Akke peiling. De forente staker. Eller United Stakes of America. Ja, den er flott den. Ja, den er flott. Jeg har den her, jeg er fra en anonym. Det er en skikkelig grisevits, bare så å være forberedt på dem. Okay. Oi, altså. To griser gikk over en vei, så sa den ene grisen, nei, enough is enough. Jeg skal ta en ifra Alf, permittert fra Øgreis tips- og triksverksted. Ja, bra. Hei, Alf. Hva kaller man en varulv som er laget av plast? Varulv som er laget av plast, tenke, pass. Tupperware Wolf? Ja! Jeg ble klar, ble klager, det måtte ja, du ha. Ja, du, det var den. Jeg skal ta en som heter, han kaller seg Sognepresten, født på siden av Bjørn Eidsvåg. Det er ikke så viktig alt dette her, nei, nei. Ikke heng dere så mye opp i det. Nei. Han skriver, vet du hvorfor jentene er elendige på vannski? Jentene? Nei. Nei, det er alle jenter altså. Vet ikke det. Nei. Det er jo fordi de, med en gang de blir våte mellom beina, så legger de seg på ryggen. Ja, det gjør de jo. Har du ikke lagt merke til det? Jeg har lagt merke til det. Ja, merke hvis det sprutregner for eksempel, når det slår opp fra asfalten, så ligger det seg, så ligger det jenter rundt omkring. Og så tenker jeg, da må du komme opp, jenter. Nei, skjært du er jenter, men det blir for dumt. Det er ikke ekte våtet dette her. Nei, det er kunstig våtet. Det er bare sprutregn rett fra asfalten opp. Jeg tar en her fra Andy Pandy 28. Jeg skal gi deg denne Andy Pandy, siden Andy. Du er så koselig. Den er ikke nødvendigvis verdens beste, men uansett. Hva er den mest populære drikken på Mars? Jeg gjetter på marsvin. Yes! Ja! Jeg skal ta en ifra Atle Psycho Beaver Fugan. Hei, Atle. Tore mener vi har hatt denne før, men jeg kan ikke huske det. Nei, det er i samme ånd. I samme ånd, ja, ok. Vet dere hva man kaller en mekanisk brystpumpe? Ja, jeg vet det. Ja. Tidsmaskin. Fra Brunars one-liner setter i her, hva er den mest, eller, ja, hva er den mest fruktbare hunden? Er det setter eller sjefer? Ja, det er setter. Settervits. Fruktbar. Fruktsetter. Fødesetteren. Ja, setter. Er det du gjetter på? Setterfødren. Barn til verdensetteren. Barn til verdensetteren. Ja, setter. Ja, den er dere med på. Ja, jo. Absolutt. Er det noen som vet hva den siste hiten til de muslimske gitarkammeratene heter? Spør Laura Gunnarsens one-liner-lafteri på Tonsenåsen. De har kastet seg på det. Halleluja dritten de var. Ja, nesten. Jeg vet ikke. Halleluja. Okay. Ja, nei da, bare ta en du Bjørte. Jeg tar en fra Trollveggen Bolleina-makeri. Et rehabiliteringssenter for mislykkede flatskjermhoppere. Ja, jeg synes det var morsomt. Ja, okay. Hva heter Finlands dårligste bil lakkerer? Hvordan er det mulig? Hvordan skal jeg vite det? Han heter, Finlands dårligste bil lakkerer heter Matti Lakken. Ja. Hvis man ikke vil ha mattlagt, da, det hender jo den tøffeste av oss vil jo ha den. Da har jeg lyst til å ta en her. Tom André har sendt en sms. Hei, han skriver her, gutter. Hva slags mat skal kjæledyr ha? Og da, legg godvilja til her nå. Hva slags mat skal kjæledyr ha? Alle kjæledyr? Ja. Hva slags dyr skal alle kjæledyr ha? Det var et vanskelig spørsmål. Det er sikkert et vanskelig svar. Lokkemat. Kjæle. Ja, ja. Funnet på selv, fantastisk. Ja, har vi flere? Altså, det er jo flere, men da må vi luke ut noe, og det tar så mye tid. Ja. Jeg vil heller lukke one-liner-spalten for alltid det nå. Ja, vi har sagt, vi egentlig sagt midlertidig, vi har sagt bare vi skal lukke på en god stund. Permittert, du vet hva det betyr. Så da får vi bare si til alle som noensinne har bidratt i one-liner-spalten, tusen hjertelig takk for ditt bidrag, om du har sendt det på sms eller på e-post, eller har lagt det inn i OneLiner-forumet vårt. Forum, på
nrk.no/rr. Og hvis du savner one-linere, så er altså nrk.no/rr et av Norges største one-liner-forum. Så gå inn dit. The Girl and the Robot var det med Røyksopp og Robin her i Radioresepsjonen på P3. Og Bjarte, hva er det som er galt med trommeoppsettet til Lars Ulrik? Nei, jeg bare syns han er jo sikkert en flink trommeslager, og det er fin farge og tøff. Ja, ja. Men ikke, hvorfor er det så nedlatende til Lars Ulrik? Alt skal være sånn softrock fra 70-tallet og progrock. Jeg liker masse hardrock. Jeg skal på Metallica sjøl, så det er kult nok det. Men hva er galt med oppsettet hans? Nei, jeg syns bare det trommeoppsettet hans ser litt døvt ut. At han har to stortrommer, og så har han et stativ i midten mellom de stortrommene som han har festet bare to tammer på der. Det syns jeg ser det ser ikke kult ut i det hele tatt. Hva er viktigst, at det ser fett ut, eller at det låter fett? Med musikk som han fremfører, så skal det både se og låte tøft. Jeg må ha et spørsmål inn her, hvis det er mulig å få smette inn et spørsmål her. Hvor, altså, er det det estetiske? Altså, hvis man tar bilder av det, så ser det ikke bra ut, eller hva er det som er galt? Er det arkitekturen du er misfornøyd med? Ja, litt arkitektur, men så skal det også være sånn... Feng shui, kanskje? Ja, rett og slett, jeg tror det, fordi at det skal få meg til... Trenger du å rope, du har mikro. Ok, jeg ble bare ivrig, beklager. Jeg tenker at et trommesett skal se gøy ut å spille på, og det synes ikke hans trommesett ser gøy ut å spille på. Men tror du dette her er sånn nålestikks-trommis-greie? Altså, fordi det er trommiser kun som ser på dette og tenker, oi, den tamtammen burde ikke vært der, for det ser ikke bra ut. Vanlige folk, sånn som Tore og meg da, som vi liker å anse oss som vanlige folk, vi ser på trommesettet og tenker, åh, lite kult med så mange trommer, han slår hardt. Ja, men han har jo ikke så mange trommer, han har jo bare de to tammene foran der, så har han jo noen golvtamtam-greier, men at det er jo, det kan godt være det dårligste. Er det tamtam eller tam det heter, noe vi mener med oss? Flertall, så er det flere tammer, ja. Ikke tamsen, det er ikke tamsen, nei. Du kan godt si tams. På engelsk, ja. Kan man si også hvis man vil tam-tam-tam? Ja, de skal ikke stoppe deg. Nei, det kan godt være det nålestikks, men du brakte denne alvorlige, viktige saken på lufta nå. Kort, Bjørte, hvem har det vakreste trommeoppsettet du noensinne har sett? Steve Gadd har jo et enkelt... Ja, men Simon Phillips har også et ganske kult... Jeff Porcaro. Så tre stykker som har verdens kuleste, de tangerer ganske, alle hverandre. Du kan ikke si noe vi vet hvem er da. Ja, men Jeff Porcaro spilte jo i Toto før. Han er ganske tøft oppsett. Hva med han Taylor Hawkins i Foo Fighters? Han tøft oppsett? Ja, kjempekult. Kult. Veldig bra, veldig bra. Ja, sier vi han da? Da sier vi han, greit. Jeg er med på den. Men Steve Gadd har jo bare sånn en gammel god trommeslager. Han er bare sånn helt streit oppsett. Han har to tammer festet på den ene stortrommet. Ja, og så har han to tammer hengende ved siden av. Han har ikke golvtammer. Fire tammer sammen, eller tammer. Første gang du hørte navnet Steve Gadd, tenker du sånn som da mange av lytterne tenker nå når de hører det for første gang? Gadd, det er jo bare søle eller sørpe. Altså, se på det gaddet som ligger der på hjørnet. Har du noe reflektert over? Det er lite gaddete. Nei, det er ikke familiær med det ordet gadding. Det er ikke gadding, det er gadd. Det er et substantiv. Ok. Er det Østlands? Ja, det er mulig det er Østlands. Vi skal snart få møte Terje Sædseth. Han har televerk på stemmebåndene. Ja, det isolerer han jo, for at han får ikke noe særlig kontakt med folk. Folk ler jo av han med det dumme stemmen. Alle ler av han, er det ikke sant? Han har blitt ganske usikker på grunn av handicappet sitt. Ja, jeg tror han har blitt ganske usikker. Ja, det går ikke noe særlig bra med han. Nei, det gjør ikke det. Men hvorfor ikke følge han likevel? Det er ikke sånn at man ikke lager dokumentarer om folk det ikke på dødelig går bra med. Nei, jeg tror ikke det er så spennende å bare følge folk det går bra med. Nei, jeg tror faktisk det er nesten kjedeligere. Ja. Det tror jeg vi kan være enige i, og at alle som har sett dokumentarer opp igjennom sitt eget liv, tenker etter de fleste dokumentarene jeg har sett, er laget om folk som ikke har det så bra. For den dokumentar... Det er det, ja. Ja. Det er ikke en sketsj. Nei. I en liten, ubrukelig sokkeleilighet på Sagen i Oslo bor Terje Sædseth. Han lider av televerk på stemmebåndet. Når man er rammet av televerk på stemmebåndet, slik som jeg er, så høres det jo ut som stemmen kommer fra en telefon. Men den gjør ikke det. Det høres bare slik ut. Terje Sædseth er det eneste registrerte tilfellet i Norge med televerk på stemmebåndet. Men i Danmark finnes det to. Det er sannelig ikke lett å leve et normalt liv når man er født med en skavank som det er. Hør på stemmen min da. Herregud altså. Men heldigvis får jeg en viss støtte og hjelp av min psykolog. Jeg tror det er viktig at du ikke isolerer deg nå, Terje, men at du kommer deg ut blant folk. Begynn gjerne i det små. Stikk innom kiosken, kjøp en avis, sånne ting som det.
Men de kommer sikkert til å le av stemmen min. Uansett så må vi nok slutte av for i dag, Terje. Skal vi si neste uke til samme tid da, eller? Nei, da er jeg opptatt. Ja, det høres ikke sånn ut. Så er det ikke morsomt. Terje Sædseth manner seg opp til litt sosial trening og stikker innom 7-Eleven på Sagene. Ja, vær så god. Ja, jeg skulle så gjerne ha kjøpt et eksemplar av dagens utgave av Verdensgang. Skulle du det? Ja, da må jeg nesten bare beklage og si at vi driver ikke med telefonsalg, skjønner du? Å nei, ikke le av meg. Terje Sædseth gjemmer seg innerst i et mørkt hjørne på Sagene Café og søker trøst i en mengde alkohol. Jaså, kan jeg få sette meg ned her, eller? Å ja, vil du det? Det er klart jeg vil det. Vet du hvem jeg er, eller? Du er den gamle hora fra Sagene. Ja, stemmer det. Bra den kjappen, eller? Hva mener du? Vil du virkelig gi meg en kjappen? Kunne du tenke deg det? Gi meg en kjapp igjen, mener jeg. Det er klart det, men det blir ikke snakket noe telefonseks akkurat. Når Terje Sædseth må finne seg i å bli spottet av selv den gamle hora fra Sagene, finnes det ikke lenger håp om noe bedre liv her til lands. Da er det bare for det eneste kjente tilfellet av televerk på stemmebåndene i Norge å vende nesa sørover mot Danmark. For der finnes det to. Du hører på Radioresepsjonen på P3. Ja, Where the Wild Roses Grow var det med Nick Cave og selvfølgelig den vakre og korte Kylie Minogue. Er så kort. Det er altså en av de korteste jeg har hørt om som ikke er da kategorisert som kortvokst. Nei. En Hva er det, 49? Nei, 1,49. Det er 49 etter i NRK. Ja, det heter 49 etter i NRK. Ja. Og i men for en flott dame, altså. Ja. Ja. Når du ser det på bilder, så tenker du ikke over at det er 1,49, vet du. Når nei, du ser det virkelig, så er det bare en, som en liten kopp eller en stol. Du kan faktisk gjemme den i en litt stor kopp, da. I en ordentlig stor kopp kan du gjemme den. Eller en seidel. Ja. Vi skal snart til kunstposten. Hva sier vi, Tore og jeg og Bjørte, vi sitter her og ser på en bildeserie fra en L-fest. Gjør du L-festen? L-festen, for det, vi ble invitert til en L-fest, selvfølgelig, som var i går aftes. Kult. Og det er litt sånn at når man blir invitert på sånne ting, så tenker man, ja, det er jo koselig å møte folk i bransjen. Men så ser man på denne bildeserien, og da tenker jeg alltid at jeg også hadde sikkert, eller vi hadde sikkert også blitt tatt bilder av foran denne veggen, der var det masse reklame for L og sånn. Ja, ja. Akkurat som med alle disse utrolig kule kjendisene, da. Ja. Og da tenker jeg, jeg er glad jeg ikke dro allikevel. Ja, man får litt angst hvis man skulle sette seg selv foran alle L-reklamene der. Ja. Men det er jo kjempegøy å se på bildene derfra, da. Ja, det er gøy å se på. Ja, men gøy å slippe å se seg selv. Ja, det er best å slippe å se seg selv. Hvis du vil se alle disse bildene, så går du inn på side2.no/kjendis/article2649726.ece. Jeg tenker klart å få at det kan være en norsk artikkel 2469726.ece i stedet. Tenk om vi kunne blitt tatt bilder sammen med Stalnakke fra Moods of Norway. Ja, her ser jeg bilder av Maggie Wonka. Maggie Wonka? Nei, hun heter ikke Maggie Wonka. Er det dotter til Willy Wonka da? Ja. Nei, hun lager klær som heter Maggie Wonka, men hun heter Cecilie Juvåden. Ja. Hun har aldri sett tidligere, så hun er ikke noe kjendis for meg. Nei. Så er det mange som jeg ikke kjenner igjen, da. Det er det jeg er litt redd for, da, ikke bli kjent igjen, da. Ronny Ottem, han kjenner ikke jeg. Han er partyfixer, og det er derfor jeg ikke kjenner han. Ja, ok. Han Eva Skram var der også. Eva Skram var der. Ja, det var gøy. For en fest, altså. Men vi må videre. Vi må videre. Vi skal snart til Radioresepsjonens kunstpost. Før det, Datarock og deres litt for korte låt, Give It Up. Abstrakt. Mener han her? Jeg liker fargebruken. Kunstpost. Jingle. I Radioresepsjonen. Vis respekt for Vignett. Ja. Kunstpost, unnskyld. Jeg skulle si Vignett laget av Tore Sagen og Ole Kjell.
Børud. Ja, det er riktig, et samarbeid mellom meg og Ole, eller Børud. bare si at selv om du nå snakker på vignetten, som man ikke skal gjøre, så lag merke til noe i den vignetten som vi ikke har hørt før. Sier du tørke meg bak? Ja, det er en skjult beskjed der. Jeg vil ikke fortelle så mye mer om det. Det går an, hvis man lytter ordentlig godt etter, så hører man hva jeg sier der. Og det er altså en slags verbalkunst som jeg klarte å lure inn i vignetten. Vi skal begynne med mitt kunstverk, som jeg egentlig hadde tenkt å kalle Jeg skjærer opp Vetle Lille Larsen med motorsag, og hele familien hans kaster ut i alle fire verdenshjørner. Til det bytte titel i siste øyeblikk, den heter den Untitled nummer 100. Ja, men skal vi bare høre på det? Vil du si noe i forkant? Eller? Jeg tror ikke det er nødvendig, egentlig. Jeg tror ikke det er nødvendig, egentlig. Kritikk her, altså. Kunstkritikk. Jeg tror ikke det er nødvendig, egentlig. Bare si når du har klart ordet. Jeg begynner nå. Det var ikke en del av det. Vær så god. Det var overraskende, det må jeg si. Det var overraskende. Det kom som en bombe. Det var kunst litt i min gate, må jeg si. Altså, dette kunne jeg tenkt meg å by på. Men alt som har pikk og promp i seg i kunst, Ja, men det var jo i verket, man. Journalister sier ikke det, mens kunstnere kan si det. Men jeg må si at samtidig så var det liksom skrekk... kunst, fordi at jeg, når du tar sånn barnesang og setter det, tar det ut av sin barnesangsammenheng, og setter det inn noe, så synes jeg alltid det blir litt skummelt. Ja, kontrastene der, det er det enkleste grepet i boka, selvfølgelig, og jeg forstår det. Ja. Men noen ganger så er enkelt og tydelig kanskje den beste måten å gjøre det på. Og bare si at det er så rart at du skulle bevege deg inn i den banen der. Jeg som i dette kunstverket for første gang i min karriere, kunstkarriere, har beveget meg helt bort fra det. Er det kødd? Ja, nei, det er ikke kødd. Skal vi høre på ditt kunstverk? Nei, jeg vil snakke litt om det først. Ja, okay. Ikke så lenge da. Er det så mye å si om det kunstverket ditt? Hva heter det? Bare si at det er et... Unnskyld. La meg få snakke ut. Det er et kunstverk. Filen heter RR Beate Kunst, Tid og Vær. Og det er et dogmeverk. Det vil dere skjønne når dere hører det. Helt sikkert. Ting som menneskeheten er veldig opptatt av, i hvert fall i industrilandet, vær og tid. De er opptatt av, i U-land, i utviklingsland, ser man opptatt av vær, men ikke tid så mye, tror jeg. Tenk deg om Edvard Munch forklarte så mye før hva man skulle se et bilde av ham. Det hadde tatt tid. Det hadde tatt tid. Ja, la oss høre på Tid og vær. Ja. Da er det tid for værmelding. Ja, grensesprengende og provoserende. Jeg skjønte det. Altså, hvis det virker som det dine kunstverk er, klarer du å høre igjen ordene jeg sier i titlen i selve kunstverket? Og, ja, det klarte jeg. Jeg tenker alltid at kunst jeg skjønner er ikke bra nok kunst. Nei, jeg er helt enig. Da føler jeg at jeg gluper enn kunstneren, og det skal helst ikke skje. Nei, det er du nok. Jeg har laget et kunstverk som filen heter RR Kunst Big Ass Steinar. Seksualisering, eller? Handler om seksualisering av samfunnet? Nei, gjør ikke egentlig det. Det handler om... Deg selv? Nei. Nei. Vi kan godt ta en gjettekonkurranse her. Skal vi se hvem som kommer nærmest. Det handler om analfabetisme. Nei, jo, så spennende. Faktisk. Og kunstverket heter Alpha Bitch. Det heter ikke Big Ass, altså. Nei, det er bare filnavnet, da. Okay. La oss høre på Alpha Bitch, altså. You wanna learn the alphabet, you big ass bitch. You listen up, cracko. Here we go. Aisha, Brianna, Chantoria, Daniela, Ebony, Frenzel, Gwendolyn, Hosanna, Alida, Jabonte, Kishanda, Latifa, Moesha, Nashwanda, Odessa, Precious, Quanisha, Rashonda, Sharonda, Michelle, Yolanda, Patrice, Whoopi, Saviera, Yana, Zenaliza. Now you know the alphabet. Oi, søren! Hva i helvete?
Big Ass Steinar. Det er kunstnernavnet. Ja, nei, det er filnavnet. Det er filnavnet. Ja. Men du er jo rapper. Ja. Nå er du rapper. Jeg er rapper. Ja, dette er jo en låt. Ja, jeg kommer til å kaste meg selv ut av mitt eget atelier. Jeg har hørt dette her. Åh, altså, ja, er det det man pleier å si? Er det ut av det skråvinduet som er, altså det er tak... Fy søren, ja, nei, jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg må la det absorberes seg. Det kan være lurt å høre det flere ganger. Altså, 10 ganger heter hverandre, tror jeg har det. Ok, det anbefaler kunstneren selv. Kunstneren selv anbefaler det. Takk for oppmerksomheten. Håper også lytteren har fått noe ut av kunsten. Jeg vet i hvert fall at denne kunstrunden har forandret meg som menneske. Hvilken kunst er det som forandrer seg? Min egen kunst. Okay. Ja. Nå skal vi til, dette her er ekte brukskunst fra Guns N' Roses. Dette er Paradise City i radioresepsjonen på NRK P3. Du hører på Det var Guns N' Roses med Paradise City, nest siste låt ut i den siste ordinære sendingen av radioresepsjonen før vi drar til HV-festivalen. Neste uke altså, radioresepsjonen direkte fra HV-festivalen mellom klokken 15 og 16. Og så lurer dere sikkert, dere som hører på, hva skal vi gjøre da, vi som sitter her på formiddagen og ikke får radioresepsjonen? Da har vi fått en eminent vikar, nemlig DJ Pia, som vil fylle, hun klarer å fylle det enorme tomrommet som vi etterlater oss. Det skal jeg love deg, hun klarer. Ja. DJ Pia også fra 10 til 12 hele sommeren igjennom, og neste uke HV-sendinger fra radioresepsjonen. Dette kan man lese mer om på internett sikkert. Mm. Pleier man å gjøre. Jeg tror det. Du finner på internett. Jeg tror det blir meg. Det blir meg. Ah, det er Tore fikk en. Tore fikk en. Ikke syng den melodien. Åh, shit. Det var godt skutt. Tusen takk for at du hører på radioresepsjonen. Vi hadde ikke vært noen ting uten dere, kjære lyttere. Vi elsker dere, selvfølgelig. Og håper vi ser mange av dere på HV-festivalen også, mellom 15 og 16 neste uke, live fra HV. Ikke komme alle sammen, det blir for mange. Det er ikke plass til alle. Så sier vi... jeg føler at det en ting til jeg skal si. Ja, man kan ikke si noe... Last ned podcast. Ja! NRK er noe skrevet podcast. Vi kan ikke si noe god sommer nå. Ha det. Takk for i dag, Bjørte. Takk for i dag. Takk for i dag, Tore. Takk for i dag. Ha det bra. Ha det bra. Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.